heter Veronica, og jeg 26 år, og jeg Asics frontrunner, og vi ambassadører for bevegelse. 10 kilometer hverken langt eller kort, men for mange så det et mål å gjennomføre 10 kilometer. Det kan være et mål å gjennomføre under 60 minutter eller under 40 minutter, og 10 kilometer noe veldig mange har et forhold til. Så nå skal jeg gi deg mine 3 beste tips til trening mot en 10 kilometer. Mitt første tips det at du setter deg et mål. Et mål kan være en tid du skal løpe på, et tidspunkt du skal gjennomføre en 10 kilometer, eller at du skal gjøre det sammen med noen. Det lettere å få til trening hvis man har et mål i enden, så det det første tipset. Tips nummer 2 det å planlegge treninga di. Det kan enten være å periodisere treninga di, eller sette deg mål om å trene for eksempel 2 ganger i uka. Uansett, har du en plan, så det lettere å forholde seg til den og gjennomføre den. Mitt tredje tips det en treningsøkt som fin inn mot 10 kilometer. Og det det vi kaller for en tempo run. Da starter du rolig, og så avslutter du økta inn mot den farta du skal løpe på 10 kilometer. Det kan for eksempel være å løpe en langtur hvor du starter rolig og avslutter kanskje de 4-5 siste kilometerne i det tempoet du skal løpe på 10 kilometer. Helt til slutt vil jeg si at løping det kjempegøy når du kjenner at du får fremgang, så jeg vil egentlig bare si lykke til med trening mot 10 kilometer.